Yo, come on. God morgen. Bare skjer, folks. God morgen. I dag er en ny dag. Jeg er som vanlig i Drammen. I dag er det en veldig rar skole. Hva faen? Tuten for meg. Uansett. Jeg skal ikke være på skolen i et par timer. Før jeg skal hjem. Men ja, la oss få i gang i dagen der. Ja, grunnen til at jeg nødt til å kjøpe en kanelbolle, tom og gjerrusjeks og en annen tid er fordi at jeg har satt noen timer på et møte med elevorganisasjonen. Elevorganisasjonen har en elevforsamling i dag. Det blåser ut helvete! Jeg vil se at du kommer inn! Hello, boys! Good morning! How are you feeling? Hvordan føler dere dere? Alt i hånden. Er dere snart ferdig på skolen nå, da? Ja, jeg er ferdig. Jeg har ikke mer eksamen igjen. High five! Husk jo ikke, jeg sier det bare. Ja, men jeg liker vel du skal få en high-five eller kvart. High-five har noe til høyre. Håper det ikke er en stille kamera, bare for at jeg gjør en deg heller. Det er blitt skjalt der. Uansett. Og der var jeg ferdig. Nå er vi tilbake igjen til Drammen. Vi tar og spinner tilbake til Drammen vi. Hei! Nå ja, som dere så, jeg har vært hos posten, hentet en ting, ja. Nå er jeg på vei til Oslo sammen med mamma, og jeg har fått på meg filmstasen, og er klart for premiere. Det blir veldig stas. Det blir morsomt å se filmen jeg har vært med i. Men ja, til Oslo. Oslo. Jeg tror ikke vi skal ha noe problem å finne plass. Hei. Påfull, blant dyr. Spennende. Nå tar jeg ikke kisser for meg. Jeg har det. Du har plutselig bra. Det er meg der. Er du klar, pappa? Jeg er klar. Det blir gøy. Premiere. High five. High five. High five. Hei. Ja, jeg skal være veldig kort. Den heter påfugl blant duer. I menneskets historie har det alltid eksistert store temaer som blant annet ensomhet, det å ikke bli akseptert og mobbing. Og det er tema vi skal se på i den neste filmen, som heter igjen påfugl blant duer. Og nå, manusforfatter og regissør Hanna Bjørk Jonsdottir. Produsent Emily Vincent. Kim Andreas Dahlskjær. Alexander Kranz Møllmann. Og da bare, sier du sånn, nyt det neste filmkastet. Kanskje. Skål, gutta. Skål. Skål. Hei. Det blir noe drikk og fest og pul og slåss og de vanlige greiene.
Jævla fitte! Slutt da, det holder! Jo! Nå sitter vi på et utenfor et bortenfor. Det sånn der ettergreie. Hvordan går det med deg? Fortell hvilken aldersgrense det og så skryt av hva du er. Men jeg tror ikke aldersgrense for å være, men jeg tror aldersgrense for å drikke her. Det er nok. Jeg tror jeg er lov til å være her. Siden om alt som er som kjæresten til... Nei! Hæ? Du må selv følge litt her nå. Ja, kult, kaos, kald kjærlighet. Vi har kult klær, kult musikk, kult kunst, kult film. Her ser du litt av kult klærne på designen. Jakken, vi ser med armene. Klesmerken, butikk åpner om et år, kult studios. Og musikk, kult album, ny film etterpå ute. Link til albumet nedenfor. Det var veldig bra. Han der er bra. Hei! Hva faen? Som dere så når jeg kom meg til Drammen. Jeg er på vei hjem, og det var en hyggelig kveld. Det har vært morsomt å sette på filmen og vært på premiere og sånne ting, så... Hadde jeg bremset det for å se på Ødrebe. Litt sketchy, men ok. Der jeg stikker hjem, så skal jeg forklare et par ting om filmen. Ok, så er det greia. Jeg har stått opp. Ja, jeg vlogget ikke noe mer i går. Jeg gikk og la meg når jeg kom hjem. Jeg var skikkelig sliten. Men uansett, la oss starte med et par spørsmål. Og det mest vanlige spørsmålet er, kommer jeg til å få se denne filmen? Og slik det ser ut, nei. Ikke enda i hvert fall. For det som er rart, nå skal denne filmen her sendes inn til festivaler. Og hvis den blir godkjent på festivaler, eller som måten skal bli godkjent på festivaler, er at hvis ingen andre har sett den før. Sånn offentlig. Så derfor kan de ikke dele den til alle helt enda. Men forhåpentligvis så tenker jeg det at hvis den har blitt vist på festivaler og sånne ting, så kanskje en gang i fremtiden så kan dere få se den. Jeg skal i hvert fall oppdatere dere, og så hvis dere kanskje skal på en festival en gang, så skal jeg oppdatere hvilken festival det er. Og da er spørsmålet, hva er denne filmen, eller hvorfor er du med den, og hva er denne filmen? Denne filmen var en studentproduksjon fra noen elever på Vesterdals, som lagde denne nå i 3. klasse, som var bacheloroppgaven deres. Det er liksom en veldig viktig, veldig, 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 veldig viktig eksamensoppgave. Og jeg ble ringt opp i januar, tror jeg, og da de spurte om jeg hadde lyst til å komme på audition da. For å spille hovedrollen Are. Og jeg tenkte sånn, hvorfor ikke? Jeg trenger erfaring, jeg trenger noe mer på CV'en, så da bestemte jeg meg for å bli med. Og jeg kom på audition, og etter en helg så sa de, hei, vi vil ha deg med. Og jeg var sånn, oho, kult. Så da var det innspilling hele vinterferien i februar, pluss et par dager før. Og det var dritgøy. Jeg fikk opplevd masse, møtte masse nye folk. Det var kjempegøy. Så det var sånn jeg fikk rollen, og det er da en studentproduksjon, så jeg fikk ikke betalt for det eller noe sånt. Og det siste spørsmålet er, hva handler filmen om? Og filmen handler egentlig veldig mye om identitet, homofili og mobbing. Veldig sånn klisjé, egentlig. Men det er veldig sånn klassisk, fordi at tenker at, vi lever i 2017. Nå er homofili helt greit, men det er jo egentlig ikke det. Og da handler denne filmen om at det er en gutt som blir mobbet, fordi folk tror han er homo. Og fordi han har samme trekkene og sånne ting, da. Altså meg. Men så er det egentlig slik at en annen er homo, men prøver bare å... Få det opp på meg da, slik at han slipper å ta dem. Og så handler det litt om det, og så er det en parallell historie sammen med en annen som også er homofil. Men så finner folk ut av det, han tar livet sitt. Og sånne ting, så er det en dyp film. Veldig klassisk. Men den var veldig, veldig fin. Tror jeg en av de, liksom, de filmene den kvelden som tok deg mest på en måte. Så, ja, men det var i hvert fall det. Nå må jeg ta oss og redigere den vloggen her. Så vi ses allerede igjen i morgen klokken 15:00. Frem til da. High five.